Vai perder nada. Hey, so forget. Yeah, but they call Bebeg! Yeah, my cold web is not nice. Yeah, my cold web, cold web, cold web. Don't step in! I threw it so put it again! Just nu då skiter jag. Kan du klämma på ryggen? Klämma på ryggen. Nej, jag har stain. Det hjälper inte nå. Kan du hoppa in i ett game? Det hjälper kanske. Då ska jag klämma lite i ryggen. Ge mig den! Ge mig det goda bit. Hej, du ser vad jag gör nu. Vänta lite. Har du på facecam? Ja. Ja, okej. Okay. Jag svarar. Oh, västern! Yay! Det är en västern. Vi är gul. Men få lite till folkens. Och ägg och tickliks. Jeg er faktisk blitt ganske god i PvP. Jeg er veldig dårlig, derfor jeg gamer Rocket League. Eller jeg svett gamer Rocket League. Jeg tror kanskje at jeg blir dårligere enn deg. Ja, jeg er kanskje på sånn 200 plass i Norge i PvP. Speed build skills da. Du har ikke glemt de. Jeg har knekt koden. Bra jobba, du begynner å lære. Jeg kan raskere. Du? Nei, jeg kan raskere. Du? Ja. Du har vel ikke sluttet med Minecraft? Litt. Yay, jeg kan raskere. Det der var helt meningen, blonk til blonk. At du skulle høre at jeg støtter meg opp inn i trynet. Nei, og den skulle dette ned. Derfor tastaturet ditt er for dårlig. Helst ikke, for han hadde aura hekt. Kill hekt, jeg sa inn i granske venn. Jeg er i hvert fall bedre enn å slå inn, for å si det sånn. Nei, jeg snakker ikke til deg. Yeah, jeg datt. Han slår en place, han er så nul. Han slår en place i slendere. Han er litt. Nei, ja. Han godeste Fredrik, vet du. Liker du han? Nei. Hvorfor tror du at det er unsubbet på han? Sorry, sorry. Men jeg kan kanskje bedre speedbuilding enn deg. Han kan det ikke speedbuilde. Jeg kan kanskje litt bedre block safe enn deg. Ja, det er bare at det er første game etter deg. Sånn seriøst. Første game etter deg. Hvis jeg hadde logget, så hadde det sånn blunk, blunk. Han tok ikke knockback. Dø. Ja, men det er han da pikke, så det er glow. Fordi jeg var faktisk en uheldig stærm. Nei, hallo! Vil du ha slåsskamp? Ok, da skal du få det. Sånn. Jeg er litt slukken. Hvor mange subs har du? Jeg tok av rød med
hos i Tobbeben. Nej! Nej! Saliva. Hallå? Fuck! Hva synger du på? Katastrofe. Åja, det gikk litt på katastrofisikalt. Ja, du er jo katastrofe i deg selv. Nei, du er en katastrofe. Jeg har gull! Du, jeg har gull, men jeg har en etter meg også. Tror jeg. Nei, det er en som kommer til. Er det god? Jeg suser i dag. Nei, ikke han suser på basen. Han kommer og tar bedden vårt. Tom, her og løp! Hallo, akba! Alle ser meg, hallo, akba! Han er etter meg! Han er etter meg! Han er etter meg! Du skulle ha blitt med meg! Nei, men jeg gikk i stykk på bøbe. Du gikk som en snegle. Ja, men jeg fikk meg derfor ut. Er det mitt nå? Nei, jeg ser bak deg. Så løper du bare til hans masse. Alla wakbar! Gå til grønn! Du skulle følt deg død. Det var jo! Det var noe av det morsomste jeg har sett. Jeg ble så sykt torg etter. Sånn. Blå, nei, grønt, rødt. Blå. Ha, ha, ha. Jeg tror dere må åpne versen. Han bare, kan du speed mellom bild?